de små øyene fikk jo gjennom at man skulle prøve å unngå global oppvarming over 1,5 grad. Og det er fordi de drukner på alt som er over 1,5 grad. Så de skjerpa ambisjonene. Hvis vi skal klare det uten omfattende fangst og lagring av karbon, så kan vi fortsette med fossil utslipp som i dag i 5 år til. Og så er det full stopp. Hvis vi skal unngå global oppvarming over 2 grader, så har vi 25 år til med dagens fossile energi. Og det betyr jo selvfølgelig at vi må erstatte vår fossile energi, men det betyr ikke minst at de som nå trenger energi for å bygge vekst og velstand, de må gå rett på fornybar energi.